Musikkterapi for meg er at et sted hvor jeg på en måte kan bruke mine kreative evner. Det er et sted hvor jeg kan være meg selv. Det har på en måte betydd alt. Jeg heter Silje, og jeg har gått i musikkterapi i ca. 2 år nå. Og det har virkelig vært min redning. Jeg har strevd veldig mye med mobbing opp gjennom tida. Og jeg har alltid vært veldig, veldig redd. Og har på en måte ikke hatt et sted jeg på en måte kunne hørt til. Fikk så mye stygge ord etter meg, og da sluttet jeg nesten bare å prate. Fordi det var ikke noe vits i å gjøre det, fordi ordene mine betydde jo ingenting uansett. Min reise startet med at jeg var innlagt under en DPS. Og da så kom jeg første gang på musikkterapigruppe. Det var på en måte det første stedet hvor tårene mine bare begynte å renne. Og jeg har aldri egentlig vært en person som har vist de følelsene før. Og det var jo egentlig starten på musikkterapi og på en måte min vei tilbake til det livet jeg har nå, da. Silje og jeg har jobbet mye med å ta små steg. Vi har startet med å bare lytte til musikk, skrive sammen, utforske det å synge mikrofon for første gang. Og så med tid så har stegene blitt større. Musikk og identitet er jo veldig nært knyttet til hverandre. Musikken vi lytter til sier noe om hvem vi er, eller ønsker å være. Den selvtilliten som jeg nå har bygd opp gjennom tid, er noe som gjør at jeg på en måte tør å gå litt mer ute. Og det som virkelig har hjulpet, er å gå og ha gitaren på ryggen. Uavhengig om jeg egentlig skal spille eller ikke, men den gir meg på en måte den gode følelsen av å stå på scenen eller jobbe med musikk, da. Og det har virkelig hjulpet meg egentlig på ganske mye. Siste fredag i måneden så er det åpen mic-kveld her på Stedet Sagene. Det har blitt en veldig viktig arena for deltakerne i musikkterapien. Det er en møteplass, det er et sted man kan vise seg fram, og det er et sted der man også ser hverandre. På den konserten vi skal spille på nå, så skal jeg for første gang i livet synge alene. Og bare det blir jo et kjempestort steg. På kanten av stupet, her har jeg sittet før. Jeg er ikke redd for å falle, livet er en åpen dør. Tror at gjennom låtskriving så har Silje kunnet ta tak i en del av de erfaringene hun har hatt, og sette ord på det, og på et vis ta kontroll på sin egen historie. Og når hun har framført det på en scene, så har hun også tatt plass og turt å være synlig for andre. De tusen tingene